I dag står jeg helt på grensa til Russland. Ved bredden av Pasvikelva som skiller de to landene fra hverandre. Og her inne i skogen, får jeg vel si, så ligger det altså en ekte forskningsstasjon som heter Svanholt. Der jeg står der sammen med stasjonsleder Anne Vikan. Hva er det egentlig jeg finner her inne ved grensa til Russland? Ja, det er litt mange forskjellige ting, men vi er et unikt møtested, og vi er en forskningsstasjon. Og du kan si at det er kanskje det som er hovedkonseptene våre i dag, men vi har en veldig spennende historie. Og vi står her blant bygninger som er bygd på 1930-tallet, som staten sin bureisningspolitikk, altså hvor man skulle vise den norske suvereniteten overfor Finland, som var på den andre siden av grensen. Ja, for den gang het det Finland? Den gang het det Finland, ja. Ja. På 1930-tallet så var det Finland på andre siden. Altså, Finland var veldig attraktivt for lokalbefolkningen her, for i Finland fikk du avgiftsfrie varer. Det gikk motorferge over Pasvikelva. Og den norske stat så på Finland som den store fienden. Så de ønsket å bosette området her med norske nordmenn. Og så har etter hvert dette blitt overtatt. Så ble det Russland, og så er dette overtatt fortsatt i den norske stats eie. Og nå er det et forskningssenter og også et besøkssenter. På hvilken måte preger nærheten til Russland det arbeidet som utføres her? Altså, vi er jo et forskningsstasjon, et forskningssenter, og vi ligger midt i et naturlig laboratorium. Her vi ligger helt på grensen til Russland. Sånn at vi har mye samarbeid over til Russland. Vi deler jo den felles naturen, sånn at vi har mye stedspunnet forskning som drives her. Men i tillegg så er vi jo et spennende område som gjør at vi er jo som en møteplass eller som et besøkssenter for Øvrepass nasjonalpark. Og altså det at vi er det møtestedet, sant, gjør at vi tiltrekker oss så både finner, russere, nordmenn, og er på mange måter også en nøytral møteplass. Men i en periode hvor vi har både på grunn av pandemi, men også politisk mer stengte grenser enn noen gang, så fortsetter dere å samarbeide med russiske forskere om prosjektet her? Det gjør vi. Vi har en lang historie. Jeg startet jo å snakke om 1930-tallet, men vi har et skifte her når det gjelder på Svanholt også, på 1990-tallet, når du fikk åpninger til Russland og perestrojka og den biten, og lokal aktivisme, som gjorde at man fikk Svanholt Miljøsenter, som vi het på den tida der, og ble det møtestedet som vi fortsatt er i dag. Så vi har lang historie, vi har gode kontakter, og vi har et unikt samarbeid som gjør at vi også kan drive med forskning på kryss og tvers. Vi driver med folk-til-folk-samarbeid, vi får ungdommer over hit, vi prøver å ta ungdommer over til Russland, og også blande inn med finsk, sånn at det blir veldig mye spennende som skjer i krysningspunktet her, også i formidlingssammenheng. Ja, for jeg tenker på det, du er jo selv født og oppvokst i Pasvik, altså. Dette er jo din hjemplass. Og nå jobber du blant annet, som du sier, med ungdom som skal bli kjent med hverandre på tvers av grensen. Hvordan preger det deg, eller hvordan har det preget deg å vokse opp så nært denne grensa som de færreste nordmenn har noe fysisk forhold til? Altså, jeg vokste opp med Russland på andre siden. Det har vært stengt. Ungdommen, vi får over på korpsturer og litt sånne ting. Det var litt spennende og eksotisk. Så får du åpning mot grensa, man begynner å fære mer over. Og Russland er for meg et kjempespennende land. Det er jo så mye spennende folk, så mye spennende som skjer der. Og vi er jo naboer. Vi skal jo forvalte området, og vi skal jo leve her som gode naboer. Så altså, jeg synes det er flott å kunne ha kontakten over og kunne jobbe på en plass som Svanholt, hvor vi da faktisk møtes, og vi er i lag, og vi forvalter, og vi forsker på den felles naturen som vi har her. For naturen kjenner jo ingen grenser. Hva betyr en sånn tilstedeværelse rent politisk, tror du? At Norge har disse stasjonene? Vi ligger jo ikke langt ifra, det er jo bare noen 100 meter opp til grensestasjonen, den offisielle grensestasjonen. Altså, jeg tenker jo at det er viktig at man er til stede, og det har jo historien visst opp igjennom fra man fikk grensene i 1826, og den koloniseringspolitikken som man gjorde. Tilstedeværelse er jo viktig, og vi er jo en kompetansearbeidsplass som ligger her på grensen. Vi er 24 fast ansatte her, 13 stykker er tilflyttet, sånn at vi har en viktig posisjon.
Men vi må jo hele tiden vise grunnen til at vi eksisterer. Og vi må drive med god forskning, og vi må være et attraktivt plass å møtes. Og så har du har vært gjennom stengte grenser, og så fikk vi stengt grensen på nytt etter at man hadde fått grenseboerbevis, og det for så vidt var lettere å krysse grensen i en lang periode. Så kommer det en pandemi. På hvilken måte har det gått utover eller preget den forskningen og det samarbeidet dere har? Det har jo gjort ting litt mer vanskelig. Vi har i 25 år møttes med at Grensekommissariatet har åpnet grensene til oss. Vi har telt fugl, altså forskere får møtes, norske og russiske forskere får møtes og telle fugl som her på våren og på høsten. Det fikk vi jo ikke gjort i år. Det vil si, vi var ute med båter på hver side av grensa, men det er noe helt annet når du kan åpne grensen, og du kan ha utvekslinger med en gang, og du kan gjøre det der i lag, og man kan sitte norske og russiske forskere i samme båt. Så det er utfordrende, men vi får det til. For det du sier der, helt til slutt, det er faktisk sånn at denne forskningen dere gjør, da åpnes grensen for dine folk. Så man kan rett og slett bevege seg relativt, som om grenser ikke fantes innenfor en periode. Ja. Grenseavtalen er jo laget sånn at for forskning så kan de åpne grenser. Og det gjøres innimellom. Og det gjør også at samarbeidet blir lettere. Og da er det gjennom gode kontakter, lange samarbeid, og at Grensekommissariatet også er veldig mulighetsfokusert. Grensesprengende forskning, rett og slett. Tusen takk, Anne Wikan. Du har akkurat sett en ny episode av The High North Tour 2021. En reportasjereise i Arktis og nordområdene. På jakt etter historier fra nord. Følg med, det kommer flere. Mitt navn er Arne O. Holm, sjefredaktør i highnorthnews.com.